Hygg. Det som det høyla kviler av, det som det høyla vippar av, det nekka som øydra enskun social engineering. Social engineering. Det vil si at man brøyder sociala tilstanden, eller man til av vissa krefter som vilja brøyda hoksenarhotten, flytta mørk, som vi da har hørt kringvarpsfalket tåse om siste 20 år. Flytta mørk. Det slags tøynda folk. Det propagandørar. Det det øynaste det Men hygg, til dømes hetta vi samkynne. Altså, da jeg var ungur, 15 år gav, nu det øynaltrus. Da jeg var 15 år, det var ikke samkyndur. Og homoseksuelle, det var ikke et ord som man brukte i heldur. Og jeg visste ikke av tog at nekka levde så løs. Og var det nekka som gjør det da, så var det der, altså, rævelier, perverstar, altså reguler perverstar, og det var kjennska, sørst du. Og kvite det, jamen det tog man kjente Bibelene. Det ut fra Bibelene. Og nek øyder køysarens nødje klægir, ja? De oppfinner et nytt høyde, og så klær de til hodtetje ui nødje år, og nødjar hominder, nødje ting som de tenja til høyde. Og så pumpa de til høyde, utjøkken 25 år, og så skal hit falla borster, så skal ta nødja teka plasser til det gamla. Så har man flott atlan folkamassan, så at det som fyrr åkt og vær nekka rævligt, nu blir bara alltså allt i läge. När jag hade det jamen det så, det född så och hade tagit känslig orientering till oss något nytt. Spilte nytt. Hickade du i en ordabok från 1828, Webster's Dictionary of the English Language. Slash du upp på, da leita du upp på homosexual, så finns det ikke. Og homophile, det finns det heller ikke. Men sodomite, det finns. Og hvert vær og det, just det stendur forklarer. One guilty of sodomy. Ein sekur, og sodomie. Og så løyde det på sodomy. Altså, vi tok det her på sodomite. Hva er sodomy? A crime against nature. Og en brottsgjer imot naturene. Brottsgjer. Og hva er man det fra? Det er man fra Bibelen. Fyrir tøyne tar man være rettskikkavur, tar man hei en moralska kompass. Dette har vi en. Og han affær Johan Dahl og kompani, ikke skrikter om en hjärsta. De kunne smuja lauer, de kunne blekka mye fangsel, de kunne halsøkja meg. De kunne øyelegja meg lika, men de kunne ikke øyelegja meg sal. Og de kunne øyeheldur køva, eller sløtja sannløykan. Sannløykan avgjør. Og tid frumurarar og samansvorne devlar, satanister egentlig,
Hei Mortensen og kompani. Guilty of sodomy. Og sodomy a crime against nature. Romerbrev 8, 26. Av hese grund gav god tar opp et ringunlistun til at sjálv tåra kvinnor brottu til naturliga brudje iver i hatta som ui møte notturu. I møte notturu. De brottu til naturliga brudje iver i det som i møte notturu. Hvordan? Jo, og så må oss òsne mennene færande fra til naturliga brudjen av kvinnene brent og i sinne gynd hver med de øren. Men vi mannen virkande hatta som sømmelitt, og møttekande i seg sjálvun til viulega vittlosynar som høstjelitt. Guds år åpenberer hatta som synd, og som en brottsgjer i møte natturene, og til et vel, til en løy til veler å genga til nekka du djevet i udui. Det byrjar altså i sinnen og i hjertan, og så gongur du duita, og ta hev du. Ta hendene ut til likame, og du får et endurgjald ut til likame. Du brøyter likame. Vi djeva di duita. Du ikke æren. Såleis hava devlander arbeid. Da ikke devlander ta møgn egentlig tar som tjena djevlenen, og tar som hava devlar iver seg, iver sin høtte, og sitt hjärsta. Kringvarpsfolk ikke tøyndafolk. De propagandørar, ikke annet. Det halda heilar det og vika sendingar, det øynaste de tås fra byrjan til enda, til kinsbøyde. Til øysnen nekka nøyt. Til man gonger ut fra tøy etter jamstøva, og kvinner høyre heima tingi, det gjør det slett ikke. Ikke den øyneste kvinner høyre heima, og en valdastøva at løy et land. Til ikke kvinnen plass, at løya og hava vald iver mannen. Det det ikke. Det var det ikke fra skapan av måten, ja. Og det det ikke tvert ut av Bibelen, og Bibelen hever altså rett. Hun hever rett. Hun sannløgjen. Og til koppøtlen og vilja brøyte alt. Nu skal det knapt standa som give at det lykaratter og kvinner og at stjøtnen landet. Men det det slett ikke. Det slett ikke. Bara för trimmen aldun siden tar man hei kongareie. Sett en kongur, og han en kone som drottning, det var ikke spurninger hver hei valgte. Det var konguren. Vær ønsken kongur, vær ønsken kaltkinn som kunne sitte som kongur, og man bare hei en drottning, så var det neilåsen. Inntil endelig en kongur kom. Vær så en kongur, ja, så hadde vi etter en kong. Så det dette her bare. Så jeg har skille på kinn, og jeg har skille på tingene, hatt fra grunden jeg. Og dette vi sannløse som vi sier der. Og Guds ord hever rett, og tar jeg tale til, så har vi rett. Jeg har så dumtrande rett. Genesis 3:16. Vi kvinnorna sier han, vil størlige markfalda tunna sorg og tunna framelding. Og i sorg skal du bæra fram bøten, og tunn tråd skal være til ektamanns tunns, og han skal stjøtna iver ter. Han skal stjøtna iver ter. Færa vi så fram til Isaiah.
Kapitel 3. Israel her frafallet og for å dømast. Kapitel 3 byrjar så løys. Til så i Herren, herligana, tekur bort fra Jerusalem og fra Juda, stolen og staven. Atlan stolen av brei og atlan stolen av vattnet. Han frasa døma deg. Hin mektiga mann og kruksmannen, dømaran og profeten, og hin hygna og hin eldgamla. Han tekur atlar bort fra dem. Høvesmannen av 50 og hin høyrsama mann og rådgjevan, og hin hegniga list handverkaran, og hin årkringa røvemann. Og jeg vil gjeva bøten til å være tåra prinsar, og pinku bøten skulle stjøtna ivertøymon, og falskje skal være kua, hver og øyne av øyne øron, og hver og øyne av sinne nasta. Badne skal hotta seg stoltsligan imot hinn eldgamla, og hinn niarlige imot til høyerlige. Så kommer vi til vers 9. Søgni av tar asjøen vittnar mødetøymen, og tar kundgjera sunna synd, som Sodoma. Hva var synden i Sodoma? Folk var bara i stauran stål færna vi folk av samme kine. Det var færn fra til naturlige brukene, og du valgt til øveta brukene. Som man der truster, og reklamer, og truster fram, altså. At dette skal være normalt, det var det omgantøy. Det var det omgantøy. Tid som truster hatt det inn i landet, tid få at det døm. Tid få at det døm. Samma døm som God gav folkene i Sodom og Gomorra. God litt ikke spotta. Tor fjalla han ikkje, voi torra sal til at torra var endurgolde seg sjálvun ilt. Torra var endurgolde seg sjálvun ilt. Høyde til at finner kåpa at hun høytni hundur. Finner kåpa at hun høytni hundur. Tun kåpuyta høn. Drønsk møyder høn. Oit baden føyist. Hva 80? 80 gjørskvald, jeg har 80 kvart i minutter. Hva 80 har 80 drang. Hvordan vet jeg det til? Jeg har vært en snjaldrare mellom bøynene. Han går en snjaldrare mellom bøynene, så det tog at han har XY-kromosom. Og hever han XY-kromosom, så det årsak av tog at DNA bestemmer at han skal ha XY-kromosom, og til at han skal ha morst. Så her alt hardware. Her programmeringen til DNA-et, til sast i kromosomen, til sast i kinskøknen. Hatt han dronker. Og da verer han alltid. Han kan vekse opp i en brottenheim og oppleva skilsmisser og bli indoktrineret av badnagær og skola og det i vik og alt sitt liv. Og bli knokk for å være og halda seg å være en hån og bli skåret undan og operera og han kan mala seg og alt. Han stadvek en hannur. Han var skaptur en hannur, han fødder en hannur, han var alltid en hannur. Når han opererar på, så man gjeltan. Og så man lagt han for luive. Han kommer ångan til at hava eggløsjen, eller mannasjuk, og han kommer ångan til å bli mamma. Han kaltsin. Det er stærfest at det 6.500 fysiske, skjønlige, eggløyende eller eggløyelige måner i mittlen kinene. Du kan steka et bøyn, et kvart bøyn, en skatla, et kjolkabøyn, et landa, et akslablea, av en kaltkine og en kventkine. Du legger det her, du kan skanne det her. Nå, vi har funnet bøyn her. Ja, kvart, og heter det mannabøyn. Ja, kvart kinn var det her. Ja, da kan det da. Heter det kaltkinn. Heter altså et akslabøyn av en kaltkine. Og var han kanskje en høn?
Kanskje var han operera av måleise og false som en hån, og vil identifisere seg som en hån. Var han så en hån? Nei, han fatter som han, og han var en han. Altså, det er jo vitterlig å bli en skøyt bort i høtten. Det er for gandai. Vitterlig er for gandai. Og det er såkallt av voisint, hon er hverskje mørla minni enn fananskaper. Og kaldsvarsligen. Vi som tryggvis og gamle bøk, og halda okkur til henne og vite at hette er sannløgjen, vi får omgang det. Altså, det er liggende til vinna ikke innpass. Jeg kan høyre, jeg kan søtja, Sofieberg er riste vi hatt noen, jeg var forbannet ikon, da jeg hørte ikon. Ta og god jæve. Hvordan jeg kan det, til jeg vet hvordan forbannelig det er, og til spittel alt landet. Og jeg vet hvers bøten til dere. Jeg vet hvers bøten til dere. Hvers avkom til dere. Og hvers tjenere til dere. Belials bøten. Og det orsker ikke sannløkene. Alt er kopp av høtte og på 15-20 år. Siden år 2000 her løy. Nu vil man gjøre til, sagt du, til som og sinnen og hjertan og ødlun vær skjemt og kjenska og skjemt og kjenska og en rævlig gjer og en sint og i middelen falskje som holdt. Det tåler man ikke. Det er krefter som ikke tåler det. Hva er det? Frumurer her. Oddfellow. Tempelryttare. Lions Club Clowner. Kivanes Drumpar. Lions Club og Kivanes er ikke annet enn undercover frumurer, ikke annet. Så leser vi vers 20 og Jesaja 3. Sige tid til hins rattvisa at det skal være velstatt til honom. Til at han skulle eta avvøksten av djerensøynen. Om ikke her i ver, så i avlaganen. Tog halda vi afram a fylgja lampen og fylgja herran. Vai tu vanta. Tid halda det at tid ta gonga fram etter vi tykker, og ta gonga bare nyr etter og tid kommer hava tykker enda. Tid av onga framtid. Tid vanto. Tid som fylgja liggen og boa liggen og propagandisera liggen. Tid av onga framtid. Vai tu vanta, til det skal være ytla statsa honom. Til at endurgjald handa hansara skal være giv i honom. Endurgjald handa hansara skal være giv i honom. Så det vers 12. Hva fölkje munum vivuikur, bøtnir og tarra kuarar, og kvinnor stjøtna iver tøymon. Kvinnor stjøtna iver tøymon, dette sier Herren. Og hette er et frafallstekjen, hette er tekjen om til at tingen er fullkomlian færen her ut, alt er holter og bolter, kopp og høtte og evna turligt. Hvor til? Det Herren sier langt her fra byrjan, ja, han skal stjøtne iver her. Mæveren skal stjøtne iver konene.
Det er ikke rett. Det er ikke naturligt. Ta kvinnan røyser opp og skal stjatne med mannen. Det er ikke naturligt. Det er ikke rett. Det visste jo en for konkur. Og ta fann ungen konkur seg ui at han sa at dotteren skulle se honom hver skapet skulle standa. Vær han konkur så skulle hon bodja seg under han. Og så snar det og ikke øyne for en ratskik av en rødt mann. Han er herre i husen. Og så snar det øyne for en bøyreie og for en lande og alle stedene. Hvis rett er rett, så stjøtner menn. Fyrra Korint 11. Vere til etterfylgjarar av mer, enn ta ans og øysni av Kristi, sier Paulus. Nå er pryset ikkum brøvur, at det minnast til moin i öllum tingum, og halda fyrskipanernar, som er avhanda i tikkum ter. Fyrskipanernar. Hvordan tingene i øya vera, og hvordan det er, og etter Guds minstre, og etter Guds hoa. Men jeg vil haft til kunne vita at høver hvers mans er Kristus, og høver kvinnunar er mævuren, og høver Kristus er god. God fægir, Kristus, det er god sonur. Under honom mævuren, under honom kvinnan. Jeg vil haft til kunne vita at høver hvers mans er Kristus, og høver kvinnunar er mævuren. Høver kvinnunar er mævuren. Hva falt i møyne vivugur? Kvinnor stjøtna eiver tøymon. Nei. Da finner vi på en dans med sjøy. Og det er som en bøyer i Kina, at jeg nekkande skulle valgt denne kone kvarsi til nekka som helst. Det er vel av godlet å gjøre det. Og jeg sier vi til som er tryggvande, flytte evig til samme sted. Du tar sørst du i Guds åre, hvis du overhøver dår å lese. Hvis du overhøver legge den køyta. Let det være så fjers fra tunne hjärta, at du nekkande skulle valgt denne kvinne til nekka som helst. Og her det ut fra Guds åre, og det kringvar på alt dette patch her, sier hva det vilja. Heini upp i skåren, nesten djevelen. Og alt dette satans, tøyenda for, de gjør okkur ikke tøyender. Hattar han propagandastød, hattar han propagandarød og propagandastød kvars? Jeg identifiserer meg ikke ved at her. De taler ikke mine søk. Jeg vet hva jeg søk de taler. Og hva er de taler? Djevelen. Så det som hender i fargen, det er et andelig strøy, det er et andelig tåtåan, alle døgna. Det som djevelen gjør, det er han fer etter Guds åre. Det er det første han gjør det i eten. Jeg hever god nu sagt, og så leier han træt, og så tøk han fra, og så brøtte han. Hever god nu sagt, er det nu så? Er familien nu så? Er det nu så at det er bare tvei kyn? Ja, det er bare tvei kyn. Vi er skapt binær. Mannveran er binær, tror han for kaltkins eller kønkins. Her er han ikke mittelting. Og er onkur vannskaptur, så er det utsåsene av kinskøkten at her honker alt innanfyr. Du kan bare hjelpa deg, du kan operera, men så er det bare hjelpa deg den naturliga veien. Skjerst du undan for å røyna brøyta av kaltkins til kventkins, så du bare lagt det.
Og det var ångan tøy i ordanattur. Læt ångan døra til. Det er omøveligt å brøyta mann til konu. Hatt er ein satans lign. Og det vendes ikke atter. De som ferdig, og nu vil jeg det enda å legge bøten ved sånn. Og statistikker sier at det er tog verre, men det er velskiljande. At de som har gjort det her, de ble djupt og lukkelig. De opplever at atana så er de ikke. De ble ikke til kventkins, eller de ble ikke til hitkinet vårt. Det eneste åktvars mennesker skal få vite til at, ja, men, du er en jenta, ja, men, du er en dronker. Og det skal du bare lære deg å leve vi. Og har du trobelager vi til en innere identitet, og så er det psykist. Og det er hva det sier der, at det er bare psykist. Tog at mennesker hever tro og hørst og ferie halda og tryggva liggen seg sjalt, og i sin innaste hjärsta. Og det er bare forvirra. Anki anna. Hygg. Ja, Genesis 8, 22. Og Gud skapte mann og i sin mynd, og i sin egne mynd, omkylda. Og i Guds mynd skapte han, mann. Men mæver er menneske. Sagt du, først King James, hun får alltid til de klassiske definisjonene, om det er damade løy, det er fløyte, ja. Mæver er menneske. Menneske er akkur skuiput, togst og dangstor. Hikker du på norrønt og gammal før, så er mævor er mannvera, mævor. Og hikker på det gamle åretørsene. Knøyvleiser er løyvleiser mævor, det er mævor. Og i kvarjen til øyneste øynen åretørsene. Det er ikke folk, eller kona, eller nekket, nå er det mævor. Og hikker du så på mævor, ok, mævor kan merke menneska, hva er det så i fyrsta leie? Det er i fyrsta leie kallmævor, og i øren leie kvennmævor. Kvoi? Til Gud skapte fyrst kallmannen, og så kvennmannen. Gud skapte kallmannen til sin sjåls, og han skapte kvennmannen til kallmannen. Og hatt ikke janstov og lykarat og alt det her. Det er ikke kvennmannen minne verdan. Hon er fullt menneske. Og hon er fullt elska. Og hon er fullt verd. Men hon er under. Hon skal djeva seg under. Hon ble skapt til mannen. Som en hjelp. Ikke medhjelp, som Jakob Dahl sier. I will make him an help. Meet for him. M-E-E-T merker hørselig. Jeg vil gjøre noen hjelp som er hørselig til hans herre. Vers 28. Og Gud skapte mann i sin egne mynd, og i Guds mynd skapte han, kaltkinn og kventkinn skapte han teg. Du sier ikke kventkinn og kaltkinn. Du sier kaltkinn og kventkinn. Lukka vurs som du ikke teller 2 og så 8, men du sier 8, og så 2, og så 3. Og en familie er mævor, kona og bøten. Det er ikke kona og bøten, og kanskje mævor, nei, det er mævor, kona og bøten. Tål du ikke høyre til, så er det tog til å djevelrenter. Så er det tog at kringvarpet har forgandet det.
Og eit kvart baden som føyest av hjørene vil vita hver er pappa min og hver er mamma min. Hver er min pappa? Du hever angan pappa. Det kan ikke passa. Ja, men det har vært linje. Ja, men det har vært. Og så vil det finnes som pappa. Hver er min pappa? Hver er min pappa? Og det er ikke fri av seg alt løyve for det finner det av tog. Og det som er nok til alt det her, det er for gandai. Det er vel rent. Det er vel rent. Hetta er enda tøyin, og enda tøy er tekkene vi er kommet til. Jesus sier til at dette får komme. Og 17 Petrus brev, eller 4 Petrus brev, kapitel 6. 17 Petrus brev, kapitel 2, vers 6. Og brøydande stegir Sodom og Gomorra ivri øsko, avdømde tøyr vi en kvalving, gerande tøyr til et firedøme, fyrir tøymon, som atana skulle liva av godelia. Hva møgnast at vi? Han gjorde Sodom og Gomorra som et firedøme, et eksempel. King James sier an ensample til eksempel av moderna menneskene. Han gjør det setter fram som firedømme, for de som atana for å liva av godlige. Hvordan da? Gjør det samme som det gjør det Sodom og Gomorra, gjør det ut det samme avlevnei, som kjenskunna. Ja, men det kallar det, ja, men nå er det knappt samt, ja, men laknaner sier, laknaner, største satanister som finnast. Og alt dette, så er det Satan brukar laknar og vitenskapsmenn a føra fram sånne liggen, og tar vi kjepter av pengon av elitene. Tar vi kjepter for pengar. Tog at hvis du ikke tåar tar av linjo, tar populære linjene som tar liksom anker avvis og legger ut, og flertale fylgjer, så er det bare utta. Så du får ikke stål, du får ikke løn, du får ikke. Ja, men så er det ikke. Så du måst tåa tar av linjo. Jeg stande ved her, inntil min dodjande det, og etter tøyen kommer jeg si at jeg, sånne her sjurur inn i Ronavik, som tøyte King James-bøyblene, og kordiane på kvann postkasse i landen, han hei søren dans med ratt. Han var ikke 18 for sinne tøy, han var framme for sinne tøy. Så at du kvart ikke framme for til 18 for. Sannløysen er avgjør. Jeg sier der sannløyken. Og til som djeva det kan ut i samme avlevna som Sodom og Gomorra. God, du djev det et eksempel. Gjer det der, for det gjør det samme som deg, så får det samme døm som deg. Og hva en døm finner deg? Det stender seg Judas. Og en avgjørn eld. Det brente i eld og gjør, det brente opp her. Men det brente også i en avgjørn eld. Det er ferdig til helvetes. Så da jeg sier til at de som gjør det knut, at det er til ferdig til helvetes. Og folk sier, det kan du ikke si, Sjurur. Det er bare god som kan du kan ikke døme. Jeg har ikke dømt. Jeg har bare sagt, jeg avvære. Som en svaklige profeter, som Johannes Døyparen. Og det er jo kærløyga sagt. Jeg beger du kunne stekka og vende og djevast vi har lust til kringvarpnen. Det er både det kunne djevelsens liggen fra byrjan til enda. Kari Saustån Øysne. Kari Saustån spiller tryggvante. Og så bor han darwinisme
en ærlig, og så heldur han okra troarliga sending, og gjør så rævlig prestalian, og så der verja der alt, der krossa alt, og der spinna ut, Satan spinner vev om dekon, og hala dekon til helvedes. Kari Saulstein en helvedes sveikaprofeter. Tryggvandi han ikkje inn i eia. Loika løyte som finner kåpa. At alt satanister. Frans Jensen vilstur inn i et apache. Han hører seg ikke høy mer. Da hører man hørte av tøvnaland og hvordan rødden kjønner. Da hører seg ikke høy mer. At det Satans tunga som talar. Alt kringvarp som det Satans tunga. Jeg gjør kringvarp høgt og høylagt opp til Satan. Judas vers 6. Enta som Sodoma og Gomorra, og stegin i kringtøyra lukan hot, djevande seg sjálvar i til siløyses. Det er det fyrsta. Det er gau seg fyrst i til siløyse. Anki vil halda fast hos denne konu, så håra oss der her i 20-30 år, men så fyrir det langkur. Og ferandi et fremmanden kjøte. Going after strange flesh. Hva gjør man tar man kom forbi siløyse? Ja, og i forsunnen og 50-sunnen korte sjønvarpet det og daglig av dollars og dallas. Og det var en 20-30 folk, det var livet så at alt sov i hver nøren. Men tvei av samme kine sås du ikke. Kvoi? Toi som er sånn her develsens hundren i sore, Jans Eidesgård sier, tog er ikke byggvinn. Og til han ble spurt hva hans største politiske akt hei vært i sin politiske karriere, så var det her i 2003 at han som tar første fagna i reivarholden i fargen. Tog en devel. Du kan glede deg til helvetes eld, tog en gamle høytene hundur i sore. Det kan du kanst. Og så sitter det her inne i kringvarpen, og det var kalla høvdingarna i fargen. Det er nekker myrskursens fyrstar. Og jeg gjør meg under øynast øyne av du kom. De tjena fanan hva det gjør. Og det som de trusta inn kalsvart liggen. Sannløgjen tann at ønsken samkyntur, homoseksueller. Hva er det? Perverstar. Det er perverstar. Det er jo kinsvittlingar. Ja, hver er det vilst? Og sånne sinne. Og sånne hjärsta. Det här var bara en psykisk trobladga. Ja, hvordan kan man hjelpe til? Hva kan man gjøre her? Man kan bare gå ut deg og snakke av deg, og gjøre dem å skilje at, vet du hva, det som du erst, det erst du, det måste leve av. Og du kanst ikke være sammen med samme kine. Det er ikke kinsliv. Det er kjenska. Det er synd. Det er en rævlig synd. Det er faktisk den grellaste, rævligaste, ringaste synden og i Bibelen. Det er ingen annen synd som God tar han ser til varskvært er slettet knut. Og Jesus sier at det er når æren hans er etterkommet for å være lykke. Og her sier Judas er god øyde Sodom og Gomorra og han sier øyne her og setter det fram som en firedømme og at tar enta som Sodom og Gomorra og stegin i kringtåra lykan hot djevande seg sjálvar iver til siløysis
og færande etter fremmande kjøttet, det setter fram til et fyrdømme. Det akkurat samme som Peter sier. Men han sier også, lojande refsedaumen av evion elde. King James Bibelen sier, suffering the vengeance of eternal fire. Eternal. Eternal, hva er eternal? Ja, det evigt. Det hva det Ta loja en refsedom av evion elde. Så de mittan i Sodom og Gomorra brenna enn, tar ikke littene brenna. Og God dømte tar og sette det fram som en fyrdømme, fyrir teg som for 17 i togene gjør det samme. Voi tykkun som fer inn av badnagarar og skolar. Ja, jeg sa i tøyndasendingen i kveld fra glaset. Her som 636, her som 666 tegnen i havnene. Det hva det Hikk du ned i det, så det nudjo, men hvis du forstiller det fra botten av og opp, så det 666, en ringur og 362 som lagt om man livet hvert annet. Og så ser man inni her hangur et elabåflagg. Ja, men det skal atlastan settast mest av. Fota det av og blekka det til helvetes. At det sama synden og anstigten og kjenskan som det alltid vil være. Og det bløyst omkant. Og i Guds eion, ut fra Guds åre, og mer fløytan lukka mykje kvart hver ja, men vi har gjort henne kanning, og 3% halt dette her, ja, det er mest bare til at 3% for gandai og har tro til krallig. Det er det eneste det er mest. Det er fløytal for gandai og nu trolig, ja, det er ikke alltid. Nek skulle tilløsne, og det var bare gjørst til at det var avkristna og lagt føringen. Men jeg får det ikke. Og så langt som mot hjertas lær, så kommer jeg tala fyrir god og tala sannløkans søk og bo hans høyleie år. Trøytter, eller sjuker, eller blindur, whatever, eller ikke spekk ut. Så langt som jeg får i tåsa, eller skriva, så kommer jeg gjøre det. Ja, du heter okkur, jeg heter ikke slett ikke. Jeg heter onkan. Og de som hava hona oi, tøymen som gjerra til vår stund. De var flokka i samme vittøymen. Tøy at Romerbrevet 8, at han tås om til at det fører fra den naturlige bruken og menn ved mannen virka av det som er sømmelet og alt det her. Så kommer han lengst vada hva det er for å gjøre. Og så endar han vi å si så løys, hver kjennande døm Guds, at tar som fremja slukka luter, det verdig til deg. Hva har vi til fra? Verdig til deg. Fra Sodom og Gomorra. Så er det første Mosebok, Genesis, hun legger bottenen under alle bøyblene. Nok at du skapar han, nok at du syndaflauna og alt det her, så han ikke bøybel. Han ikke bøybel. Men vi halda fast. Jeg trykker vi hver år i bøybelen. God skapt i alt på 6 dager. 4-6 000 år siden. Og at gjørende fløt. Og at syndaflaun var egentlig til at vattnet som i kvalven God åpna i sluser, og en større part av vattnet kom nyer, og til vattnet som var i hjørne i øsne, og hjørne fløt, og never endar. Ikke til at du kan fære det av. Ikke til at jeg vil høre på til å fære det av. Slett ikke. Men at vattnet bare fyllt opp som mine berger. Og så før vattnet ut etter, til God åpna i sluser her ute.
og han tog vatten ut av det. Så er det einfalt. Jeg har holdt av myndelig einfalt. Og det forklarer det at du finner fossiler, og du sørst til at djur deg vi mat i munnen, vi friskun svaren og sånt. Det blir rævligt. Alt djuren har runde og trunka sammen, skattkvart anna. Du finner fullt av djur som skadd, som har brått bøyn og svar og mat i munnen, og det frist til at det deg, du vet. Det tror jeg at vattnet kom så holdt øyelig massa, vi en rævlig rund, og så alt trunka sammen, og så er det bare, du vet, begrivet under alt det. Det er det som hendt. Halleluja. Vi Guds åri har vi sannlagan om alt. Jeg lurte ikke etter øynen åre som Haraldur Johansen hever spurt opp fra Satan. Etla Daniel Peter Højgaard. Etla Peter Steingrund. Etla nekar annar pseudo-kristin, men jeg som egentlig tåsar om millioner av år. Nei, så færre vi, ok, så er det intelligent design. Og så, det er alltid, man spenner Darwin og god sammen. Blekka Darwin til helvetes og trykker Bibelen til dum og asen til dere. Dum og asen. Ongar respekt for det. Det vill etter folk og spela fitter. Og kyrkjefolk og hampelier og alt det her. Jeg har jo hatt noe hele på at jeg alle samler. Kvant han øyneste øyn, som vittløyer ungdommen, og det hanger alt sammen. Det kommer øyt etter øren, og det kommer øyt etter øren. Bibelen avværer mot vysint. Avværer mot vitenskapet som falslig har vært kattlet over så. Ja, han rattar Bibelen gjør det. Ja, men så sier du, ja, men det griske året kan også betyde bare vitan. Nå, hvert er det som hvert høtter vitan? Er vitan noe høttan? Nå, vysen der. Så du, er det et grikskt år som kan tøyas bæge, vysent og vitan? Ja, så måste du velja. Hva er nu høttan? Hva er det som sommer tar det fåst vi falla fra trunne? Ja, det er så sannlig vysent og ikke vitan. Dahl og Victor kallar det tan vitan som avrøtten vil kalla så. Ja, hva for vitan er, det vitan kan være farlig. Men vysent er farlig. Ta i det den falska vysenten. Men sånn vysent, som virkelig er sånn vysent, hon er ikke vanda mykje. Hon er ikke sett dagsens ljøs, siste 500 år. Parstvois, men en større parster av det er, altså, premissene i det er liggen og dreimar. Nu sier vysen at menn er te, og nu sier du hatt og det er bare påstander. Så snakker millioner år, milliarder, 4,6, det er ikke annars for nøkron. Tar halda det hvis tar setter seg sammen og tar sønner med til å finne det, avgjøre, ja, så er ikke klokere enn vit. La god være sann årean, og kvønn og en mann og en liknare, Darwin kålar og øyler i høyt og hula helvete. Færre ikke at han ånden. 4 Timotheus 6:20. Og Timotheus, varvøyd det som tærer lite til, skudjande vannhøyleier og fafongdar blabbaner, og møtstøver av vitenskapet, falslige så kallavun, som
Sommerjottande og farne skøyver vi vujande trunne. Nei, jeg vil vitt her, amen. Da sommer farne jotta til hesa vujsindna som av auratum som falsliga vil kalla vujs, det ikke, sagt du, skal det være vujsind, så skal det være sannhøyt. Verliga solidur sannløyge. Ikke kolsvart NASA-liggen. NASA var stående av en halvt rush, middelhalvt rush og 200 nazistun. At Tyskland fell, så kapra der, men det var alt gjort hemmelig, men det kallast Operation Paperclip. Her løyde på det. Alle vusene, en større part av vusnemannen som grunderleg under NASA, var nazister. Tog øyta NASA. Det var akkurat det samme å skrive NASA, vi setta. Werner von Braun var en av tøymon. Han ble ordentlig framtrakkende, han var en av stånaren av NASA. Og kvært ta det så kjem til stitches, så det ringa samvinsku ta det skulle dodja. Så sier han hvor stender det her? Men det stender av hans gravstøyne. Det stender sitera Salmer 19. Himen kvalve, kundgjer tunna dord. Hei, han vil en kristin, han har en hundre, altså lov. Men ta i det gonger på de endan, så stramma det ui. Det var øysten gjerra tja til her. Høyden i eideskårde sore. Til ulvor. Total ulvor. Til største gjer at du lover Sodom andan inn i farjar. Det sier meg hvor du erst. Ein av hakstumannum Satans i fargen. Det Johan Dahl Øysne. Og Sjurskale. Himnaner kundgjera Guds dord og kvalvirkje søgner hans handaverk. The firmament. Firmament. Det er et latinord. Firm, merker til at det er fast, det er størst, og til hva det er. Kvalv, du kan ikke bare fære ut, og bare fære endalest. Du rekker et kvalv, som er iver alle hjørne, og hjørne er slett ikke rundt. Du er slett ikke ånne balte, og du færast ikke en millimeter. Hjørne er pinnast til. Sol og måne færast rundt. Iver hjørne inn i kvalvisjen. Og stjørnene er festar og kvalvirke. Kvalvirke er et ord som jeg annars smuja for firmament. Kvalv er bare en formor. Og kvalv har vært det enske året arch. Men det er ikke det som stender i King James. Etle og i Bibelen, alle av en atter. Og den der gamle latinbibelen, her stender firmament. Firm er noe fast. Og ment, firmament, det er ikke til gjørst. Kvalv, og det er kvalv. Og det er virke, og at virke er virka, og det er fast. Det er ikke luftet. Det er noe her, og det er rundt. Det er kvalvirke, det er året som stender i rattlist nå, endelig jo, FKJ2. Ja, hvis FKJ3 kommer, så kommer hun, men til FKJ2, til en rødt tøying av firmament. Kvalvirke. Ja. Hette det året som Werner von Braun ville ha stand av sin gravstøyne. Det han visste. Kanskje er han gingen i seg selv han skulle dodja. Han er sennekke her. Han ville
til endans, til synlatande, så eller så, djeva god i høyur. Og det ble så skrivet her, og det stender av hans her grøv. Han så skriven i USA. Jeg var ikke et tåsjum. Det er alltid han vil i arvidi, jeg er slett ikke arvidi. Men du ser så snet jo, det er bare at jeg er så ekstremt trøytter. Jeg har arbeid som jeg vet ikke hva. Så står 14 år. Det er nåt. Og mot daglig arbeid, 8 timer om dagen. Jeg er ikke nasse på nekran. The heavens declare the glory of the Lord, and the firmament showeth his handiwork. The firmament. Det hebraiske ordet er raka. Og det merker to beat out at boka og fast materiale ut. Det er akkurat som du hever en ambolt, du teker ut her, og du slastar boka. Og du, akkurat som hvis du skulle gjørst det en jaten skjøldur til dømes, så du bokar. Men at det er også, det er boa, men det er fast. Og hva er det som gjørst det ur? Jobb tåsar om at kvalv er ans og glær, men det er det som av enskun øyder kristallin til krystall, og kvalv er også det glær heve som er under Guds trevno i himmelen. Sagt du, himmelen er verilig oma for okkon. Himmelen sitter av hesne krystallkvalvene som er iver okkon. Jeg sier der satt, jeg legger ikke kvært hver heldig med vera. Jeg legger ikke et øynast arbeid ut av. Det er glær hev. Og det stendur skriva om Lucifer og han salva keruben Arna Fell, at han tjekk mittlun og i mittlun eldstøynaner. Hva er ikke eldstøynaner? Stjøtnaner. Som er oi glærhavnen, som brenna, eller glampa, til allmektig gymstøynar, men det brenner et eller annet oi her, jeg var ikke akkurat. Tingen er jo slett ikke det som vi vil ha sagt deg være. Jeg vil øve ikke. Jeg trykker angon, som voisen da man sier. Jeg trykker ikke øynen året som kommer ut fra munnen tja ivelaknanen og bla bla bla. Nå at vaksen ned, nei, jeg vaksen ned rast. Vi skulle røre okkon og drekka vatten og sova nok og passe på at vi har alle vitaminer. Og så skulle vi konfronteras med alle bakterier og alt det som er, og vi skulle ha et sterkt, naturligt immunforsvær. Det er det øyneste som er stålig på. På vei i øydran. En annan satanister. Garantera ein oddfellow templar i Atlantas året. Han får bo fra Fauci og Gates, som er elitumenn, og limer og i alle møvelen hemmelig låsjon. Og tar møtast i Davos øyne fra Mare. Her er planlegget hvordan de skulle få allan heimen til trealer og tinna folkamassan, drepa en par av okkon og gjøre okkon til trealer og sånne. Og det verer framme i endan, det verer så. Det verer et hamsstyre, det verer pengalest, ikke kontanter, og så verer det på en eller annen måte sånn at du får ikke kunne kjeipe til å selge utan du hever et eller annet merke, oi, håndene, eller oi, enden.
Ja. Jeg vet ikke hvordan jeg du hikker ut av netten, men da gjør også en kanninger nå. Der bor et hål her overast, og så fer en tunnor eltraver et eller annet nyer her, og så ver det sagt du, det som der vurst okkur vi The Matrix, det var et hål at han fer her, og så var det som er fullstendig brøtt, og han fikk alltså skulle uppgraderas och knappt så visste han andra ting och allt det här. Tar sig och kvart kommer. Och nu kommer det. Och det var så otroligt. Men tar kunde köra operera ett eller annat ner i Høyland så det kommer inn i et avsenter i Høyland og kan lese, jeg vet ikke hva en tanke, men kan lese til av og gjøre til bo og du vet. Og stimpra og et eller annet du vet. Støyre der. Hette har det rønt, hette har det gjørst vi rotter og litt musmanje. Og ta i musen hever til på, eller ta i en hever til, så kunne der, om for ganga, så sier jeg nu får den for til vinstro. Og så styrer der henne. Hun får på inn i høtten, og hun får til vinstro. Och så var det ju det var en kona som prövade till fick till operera i hötte. Och hon fylltes vid en ölen 8. Hon säger att hon följde inte långt Guds närvaro. Följde inte långt Guds närvaro. Når det sier, tar det stender i håndene og i enden, så det til at djævelsens rydde kommer til å ta kontroll av ødlen. Så nå gjør det til å skine at vi ikke langer skulle ha støtten i våre egne likame. Tar skulle kunne si at du skal vaksineres satt på en måned, du skal ha en bostad, tar gjøre seg inn akkurat kropp. Ingen av min kropp utan god og er sjálfur. Mot tempel, mot lika mer tempel høyla andans. Djævelsens rujtje kommer på en eller annen måte at gjøre seg inn og manna viljan og manna alltså själv vill evigt och bråt och knäcka. Så att du inte långt har avgörat eller fullmakt. Nej, det var inte fra dig. En eller annan grund här för att han som teker det inte kan frälsas. Det är så i första läget att djeva sig under djävul för att till och han och som pastor av här så tillber de dräkarna. Alltså djävulen kommer att få allan heimen att tillbe dräkan och till djävulen. Halt fram i här mot i ändan. Hva kommer jeg si til om vi er i fangsel, eller om vi er halsøkter, eller om vi er riktig borster og æren, det vet jeg ikke. Det er lett litt godt sånt.
Åpenberingen 14, nudjo. Og en tredje angelen fyllte taimon, siande vi herrar rødt, nekar mevor tilby djaure og mynd hans. Og møttekje merskje hans og enne sutt, etla og i hansen, så det oi enden, du farta oi, ikke å, det kommer inn oi, og oi handuna. En samme skal drekke av vojnen av røye gods, som vil helt ut utan blanding inn i byggar harmavrøyes hans, og han skal være punslaver vi elde og svavele, og i nærvær henne høylav og øngla, og i nærvær lamsins. Og røykuren av tørra punslo styr opp æver og æver, og tørra av anga kvilo, det eller nått, som tilbya djaure og mynd hans, og hver som helst og i møtekur merskje hans, merskje navns hansara. Så stendur, her talmøven tja dem høylav. Ta hetta kjemra henta, ta vera høylav, ta det som etter at borstrykkingen hent, eller mitt øll skulle jøgten, det vet ikke enn. Jeg har mun ivamal om det. Men her talmøven, akkurat talmøven kjemra røynast. Hvordan langt vi kunne halde utta. Her det tar som halda bøyene til gode, og Jesu trygg. Det vil jeg gjøre. Det vil jeg gjøre. Han som kan at her vi her, at tenja mann og høyland vi en avisa maur telto som kommer styr at der hjørne. Det snær som øyer Tesla. Altså det står bilfabrikkene. Jeg minns akkurat nok sånn øyder. Han kjente maur, han sa navn glepp meg på nå. Det var faktisk lykka fort. Jeg ikke interessert av røyene. Han en satans hunter. Fylg ången av dem, fylg Jesus. Fylg Jesus Kristi, og kom vid til himmels. Og Jesu navnet. Amen.